De vet. Vet. Liker søsteren din? Lik søsteren. Spill fotball. Hvordan liker du kaffe? Hvordan liker du kaffen din? Liker du og liker. Spill fotball. Katten spiser fisken. Katten spiser fisken. Katten spiser fisken. Helge fisken. Faren min liker faren. Lik ikke. Katten liker ikke hunden. Katten liker ikke hunden. Hunden liker du å synge. Liker synge. Det er morgen her. Det er morgen her. Morgen her. Jeg spiller spiller fotball. Helgen. Vennene mine liker å vennene liker spille fotball.